Velkommen til Melodypod, en podcast av Melodypipe. Episoden filmes og kan ses på melodypipe.com. Det jo terapeutisk på sett og vis å få ut. For du får liksom sett følelsene dine veldig sånn svart på hvitt, bokstavlig talt, når du har skrevet en sang eller skrevet en tekst om det du føler og det du går gjennom. Om det det man trenger eller ikke, vet jeg ikke, men det er en veldig deilig måte å bearbeide følelsene sine på. Det det. Halleisen, hallau, halleien. En veldig bergensk intro, fordi vi har en veldig bergensk gjest denne uken. Velkommen tilbake igjen til en flunkende ny episode av Melodypod. Mitt navn Andreas Enehaug, og denne uken har vi som sagt vært i Bergen. Min hjemby, artisten sin hjemby, og hvem har vi snakket med? Ingen ringere enn Bjarte Depresno Borten. Depresno definitivt et av de største talentene som har kommet ut av Bergen på lang, lang tid. Og det sier jeg ikke rent lite med tanke på hvor mange talentfulle artister som kommer fra den byen. Han har også en fløyelsmyk røst som gjør at du kan bare drukne i stemmen hans. Men vi hadde i hvert fall da en superfin prat om alt mellom himmel og jord, blant annet Bjarte sitt spanske opphav og måten han fikk navnet sitt på. Du ser det kanskje ikke på han at han spansk, men denne latinogutten har mye å tilby. Så jeg foreslår at vi bare hopper i det, så kan dere kose dere og lære alt dere trenger å vite om Bjarte Depresno Borten. Hallaus! Hallo! Når vi har en bergensk studio, så må vi begynne på den måten her. Åh, så deilig! Hallo! Du heter Bjarte, eller du heter Depresno. Hva skal jeg kalle deg? Jeg heter jo begge deler. Jeg heter jo Bjarte Depresno Borten. Det gjør du. Så du skal få lov til å kalle meg akkurat det du har lyst til å kalle meg. Jeg tror vi begynner med Bjarte, men du da kjent under Depresno. Ja, det jo stort sett der folk har hørt navnet før, ja. Og nå har jeg smuglest litt om ditt opphav. Ja. Så du nesten nødt til å fortelle litt om navnet Depresno, for det en ganske kul historie. Ja, det er jo en veldig rar historie. Altså, når man ser meg, så skal man kanskje ikke tro at det er noe middelhavsblod i disse årene. Men selv om jeg ikke har den spanske utseende, så har jeg noe. Det er noe prosenter inni her. Du har den spanske sjel. Den spanske sjel. Min tippoldefar dro til Norge sammen med familien sin når han var tidlig i tenårene. For å selge vin, eller sider, og kjøpe fisk. Og så ble han så jævla sjøsyk, så de satt han av i Bergen. Og så forliste båten med hele familien. Nice. Så han ble værende i Bergen da. Og så tror jeg han var litt glad i damer, for det ble litt barn etter hvert. Og en av de var min slekt, holdt jeg på å si. Hvordan er det med din sjøsyke? Du, jeg har ikke vært så mye på båt at jeg kan uttale meg om det. Jeg var på statsråden her for noen uker siden, på den der, når de hadde denne minutt for minutt-sendingen. Ble du også satt av på bryggen i Bergen, eller? For du var litt kalm. Ja, jeg fikk lov til å gå av på bryggen, faktisk. Men riktig nok så var jo det bare en veldig rolig innseiling, så jeg føler liksom ikke jeg har fått testet grensene mine på båt enda. Okay. Men jeg gleder meg. Jeg gleder meg til å stå over ribben og spy. Det blir en opplevelse. Men altså, hele opphavet ditt er jo at Depresno-slekten er dårlig på skuter, tydeligvis. Ja, og det er jo kanskje ikke så fett, da. Hvem visste at Depresno var den mest maritime artisten du kunne komme over? Ja, hvem skulle tro? For jeg har jo aldri tatt fot i en båt før, omtrent. Så det er kanskje det jeg må ta opp som hobby etter dette. Ja. Men altså da, han her tipp-fyren, oldefaren, han ble da satt alene i Bergen som 16-åring. Så aldri familien igjen? Så aldri familien igjen. Alle døde. Eller, man antar jo det da. Det kan være de bare forlot han. Men ryktene sies at den båten forliste, og hele båten gikk med. Men det kan også være at de egentlig bare faket sin død, kom seg i land i Kristiansund, og ble værende der. Nå heter de Johannesen, eller noe sånt. Ja, og når du kommer i Kristiansund, så ser folk litt rart på deg. Det var sånn, det er noe kjent med han der. Ligner litt på tremenningen min, han der. Men hvordan er det med spansken din? Kan du noe spansk? Nei. Nei, ok. Jeg kan jo, jeg liker språk, synes det er veldig gøy. Synes ikke det er noe gøy å lære språk. Men jeg tror jeg skulle nailet uttal hvis du ga meg noe å si. Det tror jeg skulle klart. Ok. Men spansk, jeg hadde fransk på skole, av en eller annen grunn. Valgfritt? Valgfritt, 100%. Jeg synes det var, hun var veldig, hun fransklæreren på ungdomsskolen var veldig
overbevisende. La oss si, okay. For å si det sånn. Så hun drev lobbyvirksomhet for at du skulle gå vekk fra ditt morsmål spansk og gå over til fisefint fransk. Ja. Ok. Men hvordan det med fransken da? Je parle pas français. Un petit peu, mais pas bien. Ah, très bien. Ouais, merci. Det var alt jeg kunne. Ja. Etter 5 år med fransk. Ja, for det sånn, jeg skulle ønske at jeg fulgte med på skolen når jeg først fikk liksom gratis undervisning i et språk i 5 år. Ja, til og med i en periode hvor du mottagelig. Ja, der du lærer det veldig enkelt. Det er dårlig jobbet, ass. Kudos til de som fulgte med. Så ditt råd til ungdommen følg med i språktimene på skolen? Av alle tips jeg kan gi til ungdom, så det følg med på skolen. Ikke nødvendigvis i alle fag, men akkurat språk. Nei, ikke drit i alle andre språk, men språk, det... Altså, jeg skulle gjerne ønske jeg kunne spansk. Bare sånn fordi at jeg er skamsexy. Det er jo det. Det er jo det. Men nå det jo litt sånn... Globalisering har jo gjort at engelsk... Du kommer så sykt langt på engelsk at det liksom... Du trenger jo ikke noe annet språk. Det sant. Og du men, kan også snakke engelsk med sånn spansk aksent. Med spansk. Det det du går for når du der nede? Hello, how are you doing? Sant, det funker jo. I want to make love to you. Sant, det funker. Men når var det du... Altså, du heter jo det press nå, så de har jo beholdt dette navnet i årevis. Ja. Eller egentlig ikke. Eller det var du som har tatt det tilbake igjen? Ja, for det her... This is the twist, som jeg egentlig aldri forteller, for jeg tenker at det ikke så... Vi kan kutte det nå. Så viktig. Ikke se på. Ja, se vekk nå. Ikke hør på heller. Lukk ørene. Vi hadde et sånt slektsforskningsprosjekt når jeg var i 3. eller 4. klasse på barneskolen. Ok. Og min bestemor het Berit Santos Garcia de Presno Borten Danielsen. Damn! Tror jeg, det kan hende jeg butchered it nå. Men noe i den linjen i hvert fall. Og så ble jeg så trist fordi at hvis hun døde, og hun var jo en gammel dame allerede da, så forsvant den arven og den tilknytningen til den arven som jeg, i hvert fall på det tidspunktet, synes var veldig spennende og var veldig dypt inn i det. Så jeg søkte om å endre navnet mitt til Bjarte de Presno Borten. Og for at jeg skulle få lov til det, så måtte min far også gjøre det. Så yes. Han endret også navnet sitt til Petter de Presno Borten. Var det noe han syntes var greit? Eller han, var sånn? Ja, han fikk så kick på det, han også. Så han har, vi har jo vært nede og besøkt, eller sett på gården vi kommer fra. Og, okay. Så han ble nok bitte litt av den. Gjør ikke alle menn over par og 60, får ikke de en sånn her slektsforskningskick? Det er mulig. Føler det en klisjé han lever fint opp til. Jeg har da en bestefar som heter Define. Så hvis jeg nå går over til Define og ber min mor også hete Define, så blir det Define og Depresno. Så kan vi lage en sånn her jam session hvor du spiller og jeg holder kjeft, for det er da musikken blir best. Men altså sånn, ok, du embrace it det da, tre gym, eller var det 3. klasse? 3. klasse barneskole, altså. Okay. Så jeg var jo kid, liksom. Og du kommer jo fra et hjem, et litt uortodokst hjem, med mye... Mye søsken. Ja, det er mye greier. Det er mye å ta tak i. Jeg burde sikkert gå til psykolog og prekte om det. Det er derfor du er her nå. Dette er min gratis psykologtime. Gratis og gratis. Fakturerer jo etterpå. Ja, for det... hvor begynner man? På begynnelsen gjerne. Det er ofte bra. Altså, min far var asylmottaksleder i min oppvekst. Ok. Og så ble det nedlagt ut på Breistein. Og så tror jeg... Bare mine foreldre har en sånn her umettende trang til å hjelpe andre og gi mer enn de har ofte. Så vi ble fosterfamilie da. Ok. Så jeg tror vi har vært innom alt det går an å være fosterfamilie. Viken, avlastning, korttidsværende, langtidsværende, ja, beredskapshjem. Så alt i alt så tror jeg jeg har 20 fostersøsken, hvis man teller med alt og alle. Ok. Så det har jo vært en veldig annerledes oppvekst, men det visste jo ikke, jeg visste jo ikke det. Men hvis du var hjemme hos noen andre i klassen, og de ikke hadde 500 personer i stuen, var ikke... Ja, men vi var jo aldri så mange samtidig, jeg tror vi bare var tre maks til enhver tid. Ok. Så det var aldri sånn, det var ikke helt baluba. Ok. Hjemme. Selv om det var det av og til også. Men er du eneste biologiske barn til dine foreldre? Ja, så jeg har 2 halvsøsken fra min fars tidligere ekteskap, men de er 14-15 år eldre enn meg, så de, vi har jo nesten aldri bodd sammen. Ok. Men jeg er biologisk og den altså ene barn da, på en måte. OG. The OG. The chosen one. Ja.
Ja, nei, for jeg leste jo, har jo lest den artikkelen om at det var broren din, Sidi, som gjorde at du sitter her I dag. Ja, per definisjon. Ja, men det jeg har mye å takke han for. Og deriblant dette karrierevalget, 100%. For jeg fikk jo min første gitar når jeg var 4. Yes. Og, så det var, så en lekebutikk-gitar eller en ekte gitar? Nei, en sånn liten tulle-gitar. Okay. Og min far, eller jeg har vokst opp I et hjem der musikkens gleder har vært I fokus ofte da. Uten at mine foreldre driver med noe sånn annet enn at det gøy å spille rundt bålet liksom. Men de spiller, eller spilte? Ja, min far spiller og synger og tuller rundt. Så jeg har lært meg noen kommunistiske, italienske viser fra han. Så jeg fikk jo liksom min første gitar når jeg var 4, og det var veldig lagt opp til at man skulle ha det gøy med det, og at det var en fin hobby å ha. Det var aldri noe sånn, jeg føler ikke, det var noe sånn Ingebrigtsen-faktor I det hele tatt. Men jeg plukket liksom ikke opp det før jeg var kanskje 13 da, der jeg faktisk begynte å liksom synes at det var gøy selv, og begynte å skrive litt låter og... Men jeg hadde ikke noe selvtillit på det. Jeg synes ikke det var noe sånn... Jeg hadde ikke noe lyst til å spille for folk. Men jeg synes det var gøy å sitte og pusle med det. Spilte du for familien? Eller bare for deg selv? Under tvang. Noen, jeg har spilt under noen sånne her bursdager og sånn tull. Men synes aldri det var... Det var ikke jeg som pushet på for å få det til. Okay. Men jeg veldig glad for at jeg ble dyttet litt ut av den komfortzonen, og da også av Sidi, som på et tidspunkt oversatte meg til å spille inn en låt jeg hadde skrevet selv, og en coverlåt I tilfelle jeg døde, så hadde han det. Det var argumentet. Det var sånn, ja, men vi må ha noe hvis du plutselig dør. Så var jeg sånn, ja, greit, hvis jeg dør, da skal du få lov til å gi det ut. Det greit. Ok. Og så sendte han det til Geir Luedi, som manager her I Bergen. Blant annet for Aurora og Sigrid, og driver Made Management her. Og så fikk jeg liksom I julegave av min bror da, å dra I studio med han og spille inn en låt. Det en kul julegave. Jævlig bra julegave. Du ga han bare en kopp. Jeg husker ikke hva han fikk. Sikkert en sånn kopp der sånn bilder meg på, sånn tommel opp. Jeg husker ikke hva han fikk, men hans gave har gått ned I historieboken som en av de bedre. Så han trenger egentlig ikke gi deg julegave resten av livet? Nei, han unnskyldt nå. Ja. Det 100%. Han må bare slutte. Han kommer aldri til å toppe det, liksom. Det viktig å legge listen et sted. Ja, så møtte jeg noe Geir da, og så har det på en måte bare... Jeg spilte inn en låt, en coverlåt av Donovan, og så sa han, vi må holde kontakten. Og så har vi gjort det da. Så har det bare ballet på seg siden det. Så det var ikke en sånn amerikansk, vi må holde kontakten? Sånn her, oh, I ja, love your stuff. Ja, det trodde jo jeg når han sa det, vi må holde kontakten, så var jeg sånn, ja, greit. Var det så lite imponerende? Men så mente han det faktisk sånn. Og det tror jeg første og siste gang det har skjedd I musikkbransjen. Men ok, du nevnte at du begynte å skrive låter som 13-åring, ja. Eller ish. Ja. Husker du liksom hvordan det begynte, hvordan du... Jeg husker veldig godt første låt jeg skrev. Ok. For det var en brandsang. Oi. Ja. Jeg lurer om det var en konkurranse eller et eller annet. Ok. Så satte jeg meg ned og skrev, skal vi se. Brand, verdens beste lag, vi bygger opp stad og knuser alle lag. Brand, na-na-na-na-na. Ja, dritbra låt. Jeg har den sikkert spilt inn et eller annet sted. Høres ut som en veldig bra norsk-spilsang. Det stort sett der jeg lager låtene mine. Ok, men det var nice. Så du begynte på norsk som supporter av en underpar I norsk fotballklubb. Ja. Når gikk det over til engelsk da? Jeg har følt en veldig tilknytning til engelsk musikk hele tiden, fordi at det jeg... hovedsakelig har vokst opp med. Vi har ikke hørt så mye på norsk musikk hjemme. Ok. Så jeg har liksom vokst opp med Bob Dylan, Bob Marley og... Alle bobbene. Ja, all the babs. Og bare masse sånn engelsk, litt sånn singer-songwriter-vise-greier mye egentlig. Ok. Så det liksom der fascinasjonen min for låtskriving kanskje slo hardest inn da. Så jeg har aldri skrevet på norsk sånn... ordentlig, I hvert fall stort, altså nesten. Jeg tror jeg kan telle på en hånd hvor mange dager jeg har brukt på det I mitt liv.
Men altså, engelsk jo et rikere språk, så jeg skjønner jo den. Det jo det. Hvis man skal tenke kynisk, så det jo et latterlig mye større marked med en gang du synger på engelsk. Det derfor vi burde ha dette intervjuet på engelsk. Ja, vi burde det. Sånn egentlig. Neste gang. So what do you feel about me now? Right. Husker du hva det begynte med når du begynte å være sånn seriøs låtskriver? Var det liksom en jente, eller var det I live in a house with 500 kids? Nei, det var... Jeg er jo fortsatt veldig glad I klisjéer. Okay. Altså, klisjéer klisjéer av en grunn. Jeg synes det helt nydelig. Å leve for noen gode klisjéer. Og jeg tror jeg har kikket på det hele livet. Så når jeg først begynte å skrive låter og som naiv tenåring, så var det nok kjærligheten som banket først på den låtskriverdøren hjemme hos meg. Mm. Og den ånden av kjærlighetslåter har nok ikke forlatt siden heller. Det litt interessant, for jeg I prosessen av å vurdere å skrive min livs første låt. Ja. Og det bare fordi jeg har kjærlighetssorg. Ja. Og det jo super klisjé, men jeg tenkte jeg bare skulle erobre verden I samme slengen. Det fullt med det du må synge den da, men... Ja, men det, altså det, gjør det. Bare gjør det. Bare skriv ned ting. Det jo en veldig sånn, altså, igjen nok klisjé, men det jo terapeutisk på sett og vis å få ut. For du får liksom sett følelsene dine veldig sånn svart på hvitt, bokstavlig talt, når du har skrevet en sang, eller skrevet en tekst om det du føler og det du går gjennom. Mm. Skal ikke si at det nærmer seg med å dra til en terapeut, men du får I hvert fall en litt sånn, et litt annet syn på det du føler. Om det det man trenger eller ikke, vet jeg ikke. Men det er en veldig deilig måte å bearbeide følelsene sine på. Det. Ja, for altså, jeg jobber jo med filmproduksjon, så jeg skriver mye manus og alt mulig sånn, så jeg har jo gjort dette mye før, men jeg tenker, blir det teit eller blir det gøy at jeg nødt til å rime og nødt til å begrense det? For det jeg føler, der kan jeg lett falle I klisjéfellen. Ja, for det jo det vanskelige med låter. Ja. Hvor mye skal det rime, og hvor mye trenger det å rime? For du kan jo skrive låter som ikke rimer I det hele tatt, men det høres bra ut for det jo. Mm. Men det jo sinnssykt mange forskjellige virkemidler man kan bruke for å få en låt til å høres smooth ut. For det jo på en måte bare det man skal jo bare gi minst mulig motstand. Mm. I en poplåt I hvert fall, så jo det på en måte et slags mål I seg selv. Hvis vi snakker sjanger, definerer du deg som en popartist? Jeg synes det der så sykt vanskelig. Fordi jeg vet ikke. Jeg vet ikke hva pop lenger. Fair point. Eller sånn pop, det som på poplisten I USA nå jo bare hiphop stort sett. Ja. Eller veldig sånn hiphop-inspirert popmusikk. Nå begynner det en sånn punk-greier fra 2000-tallet og liksom tar seg opp igjen med Olivia Rodrigo og sånn. Mm. Men jeg driver jo I en sjanger jeg... Det jeg driver på med nå jo på en måte en slags sånn vise-pop-ting på sett og vis. Men jeg vet ikke, det på en måte ikke opp til meg å dømme. Jeg lager nå bare musikk, jeg også. Men det sånn at du føler at du begrenser deg ved å sette en label på det fordi at du har lyst til å kunne gjøre alt? Eller det fordi at det bare vanskelig å definere hva du faktisk... Begge deler. Jeg har veldig lyst til å ha muligheten til å lage alt mulig rart. Og det har jeg for så vidt gjort gjennom min relativt korte karriere, men jeg har laget sykt mye forskjellig musikk. Men for meg så det er jo fortsatt min historie jeg forteller, og det jo fortsatt mine referanser som bygget inn I de låtene. Mm. Og jeg hører jo på helt sinnssykt mye forskjellig musikk, så det jo ektefølt og autentisk det som kommer ut, uansett hva det kommer ut. Så derfor det litt sånn, mange har problemer med det der å jobbe seg inn I en sjanger, men akkurat nå så driver jeg på med visepop. Men om jeg gjør det om 5 år, det jo liksom... umulig å si egentlig, selv om jeg tror det. Du har jo en fløyelsmyk, dyp stemme som gjør at jeg sitter og vibrerer I stolen her. Mm. Men den har jo mange muligheter til å gjøre masse rart. Ja. Hvis du da plutselig har lyst til å bli rapper, eller skrive dansebandmusikk. Jeg tror jeg kunne eie en rappelåt. Liksom. Det tror jeg også du kunne gjort. Ja, jeg tror du kunne funke drit på. Det var jo faktisk med meg og Ingo, altså min barndomsgjeng, holdt på å si, eller sånn ungdomsskole, videregående gjeng. Jeg var jo med å starte Vibbefanger. Altså det kollektivet som Hester var en del av. Ja, stemmer. Og Per, Kjartan Lauritsen heter han, for offentligheten.
Så, så jeg var jo ganske langt inn i et liksom rappemiljø i mine tidlige dager, uten at jeg prøvde meg mye på den mikrofonen, for det, jeg var aldri så opptatt av rap, mens alle venner mine var veldig på at det var det kuleste i hele verden. Ok. Så prøvde jeg å dra frem noen country-låter, og så ble det tatt litt sånn. Men nå er det jo en symbiose mellom country og rap, føler jeg. Ja, nå er jo det veldig veien. Så kanskje det er det neste. Kanskje du er en profet som ser ting før det kommer. Hadde ikke det vært deilig. Så hvis du bare begynner å kaste opp ballene nå med ting som skal henge sammen, altså, det presten også sa det først. Ja. Nei, men det er spennende. Sånn i forhold til det å være artist, og det at det er alltid en humpete sti i begynnelsen, hva føler du at du har lært av kjipe ting? Hva har vært det vanskeligste å manøvrere? Altså, det er reisen til å gjøre hva som helst egentlig, hvis du skal gjøre, altså som musiker så er man jo på en måte, man er jo en slags entreprenør, man skal selge et produkt. Hvis du spiller keyboard i et band, så må du selge deg som det, og da må du selge deg til at du er den beste til å gjøre den jobben for det prosjektet. Mm. For meg så må jeg selge ikke bare musikken min, men også liksom mennesket og historien og det visuelle og hele den pakken da. Og det å forme det til noe som er autentisk for meg, men også liksom fungerer i en helhet og i hele den stjernehimmelen som finnes, ikke bare i Norge, men i verden, er en sykt vanskelig prosess. Musikkbransjen er jo en verden som er fylt av veldig mange sinnssykt bra mennesker. Men ofte så er jo de menneskene der fordi at de liker musikk og er litt sånne kunstnersjeler. Mm. Og det vil jeg kanskje peke på som en av de største problemene til musikkbransjen. Alle kunstnersjelene? På litt sånn grasrotenivå i hvert fall, da, er at liksom det å få ting til å skje i bransjen kan være vanskelig, da, fordi at folk er, jeg også, er jo helt forferdelig til å bare huske ting, gjøre ting. Jeg har jo mest lyst til å bare sitte og putle med det jeg liker å gjøre. Mm. Men det å skjønne at den reisen er jævlig tidkrevende, og at den er veldig allsidig, at du kan ikke bli superstjerne hvis du bare er flink til en av de tingene. Du må ha et eller annet å gi på alle de forskjellige arenaene som er krevd av deg i løpet av de aktive årene du har. Liksom. Jeg vet ikke om alle skjønner det når man først... Jeg skjønte ikke det når jeg kom inn i bransjen. Og så må man jo bare ha en helt sånn voldsom sult, tror jeg, hvis du skal komme deg opp og frem. Og sånn er det jo i alle bransjer. Altså, skal du klare deg som advokat, så må du må jobbe jævlig lange timer, og så må du gjøre den jobben forbanna bra. Mm. Og hvis du ikke gjør det, så har du ingenting der å gjøre til syvende og siste, på en måte. Og sånn er det jo i musikkbransjen. Den har jo kanskje et litt sånn rykte på seg for å være litt... at det er mye festing og mye dop og sånn, men jeg har egentlig inntrykk av at i hvert fall de siste årene, at det har blitt voldsomt profesjonalisert, fordi at konkurransen er så sykt hard. Da. Du har ikke tid til å gjøre så veldig mye annet enn å jobbe ganske hardt. Da. Nå definerte du deg halvveis som en kunstnersjel. Føler du at du alltid har vært der, eller at du ble det mer etter at du fant ut at musikk er min greie? Nesten litt sånn blankofullmakt til å være litt distre. Ja, begge deler, tror jeg. Jeg tror jeg alltid har vært, jeg er en veldig distre kis, og har alltid likt å være liksom i min egen verden, og har det veldig fint med å bare være meg selv, og liksom konstruere litt min egen virkelighet av og til. Men jeg tror nok det at jeg er artist og musiker og kunstnersjel, gjør som du sier at jeg, i hvert fall for folkene rundt meg, kanskje får litt friere tøyler. Og da lever jeg jo på en måte opp til den forventningen på sett og vis. Så du får liksom en telefon fra dine foreldre. Bjarte, nå serverer vi julemiddagen. Hvor er du? Og du bare, oi! Det var i dag det. Det var tre år siden. Kom jeg hjem fra Hong Kong på julaften. På morgenen på julaften kom pappa og hentet meg. Så kjørte vi og spiste vi julemiddag. Hvis ikke jeg la meg fra så forbannet jetlag. Herlig. Ja. Når det gjelder dynamikken mellom å være låtskriver kontra artist, er det en av de som er viktigere for deg enn den andre? Det er ikke en av de som er viktigere enn den andre for meg. Altså er det en du hadde valgt hvis du måtte velge en av de? Jeg tror jeg hadde hatt problemer hvis jeg da skal være artist resten av livet.
være artist I 60 år, så tror jeg jeg hadde hatt problemer med å stå I 60 år og bare synge låter som jeg ikke, selv om jeg sikkert kan relatere til dem, og at de betyr noe for meg, men at de ikke så ektefølte fordi jeg ikke har skrevet dem. Ja. Det tror jeg hadde hatt problemer med. Så hvis jeg måtte velge mellom å stå og synge låter og skrive låter, så tror jeg hadde valgt å skrive låter. Ok. Har du skrevet for andre? Ja, jeg har skrevet litt for andre. Gir de tilbakemelding om at dette var nydelig, eller dette var alt for depress nå? Altså, ofte når man gjennom en sånn prosess, så det, skriver man ofte sammen med den artisten, da. Mm. Så jeg har hatt et par låtskriver-sessions, som man så fint kaller det, sammen med andre artister, og skrevet låter for de, og... Og det der jo en vanskelig greie, for det også jo på en måte bare en slags, en speed date. En speed date på syre egentlig, fordi at det sånn, hei Bjarte, og så du en eller annen artist, og så det sånn, ja, hva går du gjennom for tiden? Og så skal man plutselig sitte og snakke om sine dypeste hemmeligheter og jævligste følelser, og skrive en låt om det, sammen med et menneske man akkurat har møtt. Okay. Som en veldig sånn surrealistisk greie. Egentlig ikke så langt ifra dette, på en måte, der man bare skal sette seg ned og... Altså, dette blir jo søt musikk. Ja, sant? Ja, men også det sånn, av og til funker det dritbra, fordi at man har kjemi, eller man har like referanser, eller ja, hva som helst. Men ofte så jobber man jo da med et menneske fordi man tror at det kan være en bra fit. Mm. At noen jobber med meg fordi at de liker det jeg gjør, eller de synes... De tekstene der fine, eller at man ser at en eller annen kryssning mellom det jeg gjør og det de gjør kan fungere I en eller annen vakker symbiose, liksom. Mm. Så som oftest så funker det jo ganske bra. Du flink å samarbeide, sånn generelt? Ja, jeg liker å tro at jeg det. Liker andre å tro at du det? Jeg tror jeg kan være litt utålmodig. Ok. Og det kan nok diskuteres om det bra eller ikke I en sånn setting. Men jeg veldig sånn, hvis jeg først har en skrivesession, eller si jeg har 3 dager med skriving sammen med 2 personer, da, så har jeg gjerne lyst til å skrive I hvert fall 3 låter. Det håret da, eller går det an? Nei, en låt om dagen skal man klare. Okay. Det skal ikke være noe problem. Men det spørs jo litt på hva utgangspunktet for de 3 dagene Hvis man skal skrive en forbannet bra låt, så kanskje det bedre enn å skrive 3 ganske gode låter. 100%. Men jeg av overbevisning om at man bare skal skrive masse, og så funker det av og til, og så av og til funker det ikke. Og så heller bruke tid på å skrive når man skal skrive, og så bruke tid på andre ting når man skal det. Det sånn at du skriver masse forskjellige ideer, og så på et eller annet punkt prøver å sette ting sammen og lappe det sammen, eller det individuelle ideer som skal alltid være separate? Det nok en del som jobber sånn. Jeg har enda ikke... beveget meg ut I den verden. Ok. Men det spørs om det tekstlige ideer eller melodiske ideer. For hvis det melodiske ideer, så kan det gå, tror jeg. Ok. Men tekstlige ideer for meg blir veldig sånn... Jeg jo glad I ganske sånn konkrete tekstlige ideer. Og da det ofte vanskelig å slå de sammen, I hvert fall uten å gjøre en del endringer på det. Men jeg tipper det på verdensbasis skjer en hel del at man fyrer sammen gode ideer, og så blir det en enda bedre idé. Ja, for jeg så en dokumentar om Woody Allen, regissøren, og han sånn som bare skriver ned små tanker, og til slutt har han en bunke med gule lapper som han legger ut på sengen sin, og så plutselig ser han en story. Oi. Og det ikke nødvendigvis at alt I filmene hans henger sånn 1000% sammen logikk, men det menneskelige relasjoner som da knyttes til sammen, og så blir det bare et sånt innblikk I virkeligheten. Og det jo det en sang er. Spennende da. Så kanskje du skal bare kjøpe deg en sånn gul notatblokk og så bare skrives ned små tanker. Det tror jeg faktisk skal prøve. Det høres ut som en veldig interessant greie. Men jeg har jo et forbannet langt notat på mobilen min der det bare står setninger, enkeltsetninger og ord som liksom gode titler eller en eller annen... Du flink å finne titler? For titler jæklig vanskelig. Titler vanskelig. Jeg tror jeg miljøskadet. 1 milliard % miljøskadet. Fordi at nå jeg sånn, når jeg går rundt med venner som ikke driver med musikk og sånn, så jeg sånn, åh, det en god titel. Da regner jeg med det både ett ord, de gangene du får til ett ord må sikkert være bra, men siden du liker klisjéer, så det kanskje stereotypiske setninger. Ja, det liksom, du kan få se. Spinningen stiger. Ja, jeg skrev, I går så skrev jeg en låt som heter Emotional Punching Bag. Jeg synes det ble ganske gøy. Ja.
Fuck, I think I love you. Jeg vil ikke si de beste da. Nei, bare ta de dårligste. Her en country-låt i det, som jeg skal skrive en vakker dag. Som, det bare skrevet konseptet på norsk da. Hvis du trenger tips, kall øl, ny bil. som liksom... Er det når du blir sånn her en pinne for landeartist, eller? Nei, men det skal være på engelsk. Det skal være bare jævlig klisjé amerikansk country. Det skal være sånn, hvis du trenger noe for å cheer you up, liksom, on a horrible day, what works for me is a cold beer on a Saturday night, and a drive in my truck, and no. Er det trist eller motiverende at det er potensielt noe sånt som virkelig kan gjøre deg styrtrik? Begge deler. For jeg synes det også er veldig gøy. Det er en veldig morsom måte å se på låter og musikk på. Som vi ikke gjør spesielt mye i Norge. Men i USA så er det veldig sånn, og spesielt i Sørstatene, så er det veldig sånn, det er sånn tekstlig fokus og historiefortelling som vi ikke har i vårt DNA i moderne popmusikk på samme måte da. Som jeg synes er veldig appellerende, selv om akkurat denne ideen er forbannet klisjé på en kjipere måte enn jeg liker at det skal være. De største kontrilåtene er jo forbannet klisjé. Og jeg kjøper det. Yeah. Jeg gjør det, jeg skjønner at folk synes det er forbannet kleint, liksom. Men jeg føler at de klarer å slippe unna med det, fordi de er amerikanere. Amerikanere er jo helt på syre i utgangspunktet. Det er sant. Men det er jo historiefortelling, som du sier. Ja, og det er det. Og det er i mitt hode litt mangelvare i europeisk og norsk popmusikk, egentlig. Melody Pipe er nettverksplattformen for musikkbransjen. Her kan du finne talenter, scener og musikkaktører, inngå gode samarbeid og booke konserter på en enkel, oversiktlig og trygg måte gjennom en åpen og sosial plattform. Lag en profil, vis hva du har å tilby og utvid nettverket ditt. Vi ses på melodypipe.com. Nå har du nevnt countrymusikk ganske mange ganger. Er det noe du har fra barndommen eller noe du har følt du har fått en respekt for i ditt voksne artistliv? Mine foreldre hater country. Men hater de klisjé-delen av country som liksom er rosa cowboyhatt og støvler, eller ja. Misliker de gitarspill og melankolske hengende låter? Ja, for det er det som er så låter. Vanskelig, for når folk hører country, så tenker de jo med en gang den liksom jævlige countryen, som jeg også synes er helt jævlig. Ja. Men jeg synes jo på en måte jeg har vokst opp med litt country. Altså Bob Dylan er jo kanskje en stretch å kalle det country, men det er for folk. Ja da. Og det er kanskje der fascinasjonen min startet for liksom den type låtskriving. Så det er nok noe jeg har vokst opp med uten å helt ha skjønt det da. Og så har jeg videreformidlet det inn i min fascinasjon for musikk og låtskriving. Ja, for jeg tror ikke man skal undervurdere å få respekt for countrymusikk låtskrivingsmessig. Nei, jeg tror folk undervurderer country, egentlig. For det finnes sykt mye fine låter som ikke er jævlige. Og så embracer de på en måte at det enkle ofte er det beste. Så hvis du gjør det riktig, ja. Så funker det. Ja, og det synes jo jeg er det gøy. Altså hvis du kan fortelle en låt på en setning, da kjenner jeg det litt i buksen. Herlig. Skriver du majoriteten av låtene dine alene? Nei. Du skriver sammen med noen som du kjenner da? Ja. Dere kjenner dynamikken til hverandre? Ja. På neste album så tror jeg det blir en del som jeg har skrevet alene. Men stort sett så er det meg og en annen okay. som driver og putler på et eller annet. Når du skriver alene, er en utfordring at du vet ikke om du tar for hardt i eller for lite i? Ja, for det er jo det som er fordelen med å skrive med andre. Eller sånn, det å kaste ball på ideer. Ikke bare sånn kreativt at man kan komme til et annet sted enn der man var, men det å skjønne hva er for mye og hva er for lite og hvor konkret og ukonkret skal denne historien være for at den blir fortalt på best mulig vis. Det synes jeg kan være vanskelig når jeg er alene, med mindre det er noe veldig sånn konkret som jeg har opplevd, eller noe jeg må skrive. Når du har skrevet en låt som nærmer seg ferdig, føler du da at når du viser den til noen andre, at du er nødt til at du må begrense den, altså kutte ut noe, eller må du bygge på den? Hvor ligger du i skiktet der?
For det første synes jeg det alltid helt forferdelig å vise. Eller spørs hvem jeg skal vise det til da. Men hvis jeg skal vise produsenter det til, eller ja, hvis jeg skal vise det til liksom, kjæresten min eller venner i musikkverden, så synes jeg det dum. Da føler jeg alltid behovet for å sånn, unnskylde meg på forhånd og si sånn, ja, men han ikke ferdig, og det ikke, jeg skal jeg ikke tenke på det liksom. Som oftest er det når man viser noe sånt som er på vei til å bli ferdig, så er det veldig sånn små konkrete ting som kommer, som blir tipset om. At sånn, ok, den linjen der var kanskje litt for lang, sånn at du må ha litt mer pause der. Det er veldig sjeldent det kommer sånn store endringer da, men at det er heller sånn, ok, jeg synes dette føltes litt kaotisk, eller her føltes det litt sånn, og kanskje du skulle prøve å gå opp der i melodien i stedet for. Er du flink å ta imot tilbakemelding om ditt eget arbeid? Spørs hvem det kommer fra. Hvis det er noen du har respekt for da. Altså, sånn, hvis det er noen jeg har respekt for, så tror jeg kommer til å gjøre så mye jeg kan for å endre det, egentlig. Med mindre det er noe jeg sånn, virkelig har forelsket meg i. Og det eierskapet er ganske vanskelig. Det følte jeg på ganske mye i går, egentlig. For da hadde jeg liksom kommet, eller foregås, hadde jeg skrevet hele refrenget. Eller sånn, til det jeg trodde skulle være refrenget da. Mm. Og så tok jeg det med og var sånn, her jeg har denne ideen og dette konseptet og sånn vil jeg at det skal føles og dette har jeg tenkt skal være låten liksom. Og så ble det litt sånn kuttet og flyttet rundt på, og da var det veldig vanskelig for meg å ta et steg vekk fra det og se det uten min liksom forhåndsbestemte idé om hva låten var før jeg kom inn i rommet. Fordi jeg var så bestemt på at det skulle være sånn. Og da var jo det som vi laget på en måte feil i forhold til det jeg tenkte det kom til å bli. Men så tror jeg jo egentlig det ble, jeg hørte på det i morges, så var jeg sånn, ja, men dette er jo mye bedre. Så jeg tror det er vanskelig på en måte å gi slipp på det. Det handler jo på en måte bare om ego da, at du tror, eller det er vanskelig å gi litt slipp på det du tror er best, og så heller klare å stole på de du har respekt for. Men på samme tid så er det jo du som må stå for det. Det er ditt verk. Det er du som skal stå og synge det i 50 år. Så det er en vanskelig greie der. Til syvende og sist må man liksom bare stole på magefølelsen. Har du opplevd at du har gjort ferdig og gitt ut låter, og så er det etterpå finner du ut at, vet du hva, denne sangen hadde blitt bedre hvis jeg gjorde sånn, sånn og sånn? Jeg tror jeg hadde endret på alle låtene mine. Du hadde det? Ja. Vurderer du å re-release en sånn ingen som helst måte. Director's cut versjon? Nei, det jeg tror ikke det kommer til å skje. Kanskje om en stund at jeg lager en sånn her... Så lager en sånn stripped versjon, for eksempel? Ja, det kunne jeg gjort. Det vurderer jeg faktisk å gjøre. Jeg tror jeg hadde endret på alle låtene jeg har gitt ut. Bare fordi at, som jeg snakket om litt tidligere, da, at referansene mine har endret seg, og hva jeg liker, og hva jeg vil fokusere på i låtskriving, og i produksjon endrer seg hele tiden. Okay. Men jeg synes det er viktig å stå for at jeg laget det da, og jeg sto for det da, og jeg likte det sånn da. Ja. Og da er det like mye meg nå. Jo da. Vurderer du å lage, liksom, tweake litt på live-versjoner? Altså sånn Elton John, han synger jo 14-minutters versjoner av Rocketman, liksom. Ja. Plateversjonen er jo ikke det. Jeg har ikke det, men jeg gjør det litt sånn ufrivillig, for jeg er forbannet dårlig på å huske tekst. Så jeg tror vi gikk rundt i 2 år og spilte en låt som heter Wonders, og hver gang vi kom til andre verset, så bare sa det stopp. Jeg klarte ikke å huske hva andre verset var. Og så liksom første gang det skjedde, jeg er rask, så jeg begynte bare å synge noe annet. Og så laget jeg liksom et helt annet andre vers. Ok. Som bare var sånne birds and the bees, the flowers and the trees, et eller annet. Og så det som skjedde var at jeg begynte å synge det hver eneste konsert. Så var det det som liksom var andre verset. Okay. Så der har jeg jo på en måte en slags live-versjon av den låten da. Med en litt dårligere andre verstekst. Det er litt sånn gimmick-greie da. Sånn, hvilket vers synger han i dag? Ja, det er alltid spennende å være på konsert. Det er alltid noen tekstlige blemmer, men det får heller være. Dette er et spørsmål jeg stiller veldig mange, og det er interessant å høre svarene. Kan du skrive fra andre perspektiver enn deg selv? Kan du liksom være skuespiller og leke at du er en liten jente eller en gammel mann eller hva som helst? Har du noensinne prøvd? Ja, jeg har ikke prøvd. Ok.
Eller, jeg gjør jo det ofte når jeg, hvis jeg skriver med andre da, så må jeg på en måte sette meg i deres sko og relatere til det de går gjennom. Og det er kanskje det nærmeste jeg kommer, da er det jo på en måte å skrive fra et jeg-perspektiv da, men fra et annet jeg. Og da driver man jo på sett og vis med skuespill. Eller det spørs jo hvor relaterbar historien man prøver å fortelle er da. Men da må man jo liksom egentlig bare prøve å hjelpe den artisten til å fortelle sin historie på best mulig måte. Mm. Men jeg har aldri prøvd å skrive for meg selv i tredje person eller i noen andre sitt person. Okay. Men kanskje jeg skal prøve det. Kanskje det. Noen artister skriver jo for andre, og du hadde aldri visst at det var den artisten som skrev det. Og så tjener de milliarder. Det er en veldig, veldig fin country-låt jeg liker, som en ung jente har skrevet i perspektivet fra bestefaren. Til hun? Fra bestefar til barnebarn? Nei, eller bare fra bestefar? Bestefar til bestemor, tror jeg. Ok. Som er veldig fin da. Altså, du elsker jo klisjeer, så du kan jo tre inn i disse rollene ganske enkelt, vil ja, jeg tro. Ja, jeg tror jeg skulle klart det uten problem. Men jeg vet ikke, for min del så blir det, eller det føles så mye mer naturlig å sitte og skrive en låt fra meg til noen. Jeg ser den, men det kan være det bare egoet ditt som snakker. 100%. 100%. Finnes det noen andre kunstformer som du har lyst til å prøve, eller er det utelukkende musikk? Det er et veldig godt spørsmål. Jeg er veldig glad i mat. Hei hei. Veldig glad i å lage mat. Spansk mat? Jeg laget noen dødsnøyse sånn spanske kjøttboller til 17. mai, faktisk. Hei hei. Av alle ting. Så det er kanskje det første som slår meg når du sier det. Jeg er veldig lite glad i oppskrifter. Så jeg tar ofte alt på slump. Ok. Og så blir det... ofte ganske nice, for nå har jeg liksom kommet til et punkt der jeg føler jeg kan stole såpass på matferdighetene mine til å... Så du har skills liksom? Jeg er ikke dødsflink til å lage mat, men jeg er ganske flink til å lage mat. Helt sånn kurant. Hvis du er hjemme med kjæresten, er det du som får oppgave å lage mat? Ja, det er ofte det. Eller vi lager veldig ofte mat sammen da. Ok. Men jeg tar ofte roret. Okay. Det gjør jeg. Men det, jeg vet ikke om det er fordi hun lar meg gjøre det, eller fordi jeg er litt bastant på det. Hvis vi nå planter et frø her om at du er matentusiast, og du får tilbud om å være programleder, nei, dommer i sånn masterchef. Ja, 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 ja. Glatt. Okay. Altså, om 5-10 år, da skal jeg ha sånn matreiseprogram sammen med en eller annen kokk. Hadde jo vært nice, kanskje. Så ja. Får man litt ekspertise på laget. Men den matverdenen er en verden jeg har fått mer og mer respekt for, entusiasme for det. Jeg var inne i Hardanger, man sier i sommer, blant annet. Og bodde på en sidergård, og har blitt ganske god venn med mange der inne. Og det også synes jeg er ekstremt fascinerende. Jeg synes det er veldig sånn, inspirerende mennesker, for de også har en sånn entreprenør fande i seg, der de skal få til et eller annet. Og det er jo veldig sånn historisk forankret og kulturforankret også, så det er sånn veldig og selvfølgelig veldig mye god mat og drikke. Og det slår jo aldri feil i min bok. I jeg ser veldig frem til å gå på Depress nå, altså restauranten, ja. Og få liksom sider og beie. Ja, men jeg tror, for de lager jo, det har jeg også lyst til å gjøre en gang, for det altså familien min kommer jo her for å selge sider. De lager dødsmye sider i Nordspania. Så en vakker dag så skal jeg mekke noe depressen om sider. Det skal nice. Skje. Altså det er jo meant to be. Det ja, høres jo det helt fantastisk. Det er jo det. Hæ? Den historien. Bak på flasken. Du hadde kjøpt det. Ja, depressen. Ja, ja. Sant, ja. Det er så bra. Ja. Du nevnte at du falt inn i musikkbransjen sånn egentlig litt tilfellig. Hadde du noen tanker om hva du egentlig skulle bli? Altså, som de fleste tenåringer, så hadde jeg, jeg hadde ingen bestandt idé om hva jeg skulle. Jeg gikk studiespesialiserende, gikk ikke musikklinjen. Jeg visste jo egentlig ikke hva jeg skulle. Jeg er veldig glad i å reise. Jeg hadde lyst til å reise med jobb, om det var så... fordi man måtte reise rundt og møte, eller om det var i jobben seg selv, det var ikke så nøye. Men jeg synes reiselivet er veldig spennende. Så det var kanskje der jeg hadde endt opp, hvis det ikke ble musiker.
Fair. Reiselivsekspert, restaurant, matlagingskonge, countrymusiker. Altså planen lagt. Ja, ja, ja. Det... Ikke noe å tenke på det. Vi har et sånt standardisert spørreskjema. Oh, gøy. Og jeg har funnet ut nå etter å ha skrevet disse spørsmålene, så jeg tenkte var grei skuring. At veldig mange artister sånn... Nei, gøy. Jeg gleder meg. Alright, første spørsmål. Finnes det en sang, og den trenger ikke være din egen sang, kan være hvem som helst. Finnes det en sang som du føler definerer deg? Så det liksom er din sang som handler om deg? Oi. Nei. Det synes jeg ikke. Men hvis jeg må nevne en sang som har fulgt med de siste par årene, som jeg synes helt sinnssykt fin, og som jeg ofte går tilbake til, og det handler ikke nødvendigvis om at det handler om meg, eller. Men det en sang jeg liker veldig godt. Det J.P. Sachs sin The Few Things, heter han. The Few Things, okay. You're one of the few things that I'm sure of. Åh. Veldig, veldig fin kjærlighetslåt. Sjekk den ut, folkens, etterpå. Etterpå. Etter dere har hørt alt av det pressen har gitt ut, da. Men, ja, selvfølgelig. Ok, oppfølgingsspørsmål. Finnes det en sang som du setter på for å liksom få deg i riktig sånn? Jeg har tre låter som jeg setter på når jeg har hatt en pjolter for mye og står i sofaen og danser. Og det Party in the USA, Miley Cyrus. Uh-huh. American Boy, Estelle. Mhm. Og Cinema Skrillex Remix av Benny Benassi. Nice. Ja, og det, da koser jeg meg. Eller da er det sånn at de som er med deg bare vet at nå er du i zonen din, så ja. Nå skal vi bare respektere. Ja, det er sånn hele videregående, og de følgende årene så var det, alle visste at på et eller annet tidspunkt så kom de tre låtene, og da var det fordi at jeg hadde blitt full nok på en måte. Herlig. Spørsmålet nummer to. Synger du i dusjen, og er det noe musikk du bare synger i dusjen? Synger i dusjen. Synger ikke alltid i dusjen, men jeg synes dusjen er et veldig fint sted å synge. Kommer ofte på noen ideer i dusjen. Jeg kan anbefale å ha en sånn vanntett diktafon som henger i dusjen. Oi? Det har jeg. Har du det? For at alle de beste ideene kommer når du får vann over hodet. Og så trykker du på rekk, og så enten om det synging eller ideer eller setninger, hva som helst. Det verdt investeringen. Det skal jeg faktisk gjøre. Men ingenting er ikke, eller bare synger i dusjen. Så ikke sånn opera eller noe sånt? Nei. Det synger jeg nå. Jeg kan synge hva som helst, hva som helst. Det ikke så farlig. Synger du så mye i dusjen at det går tomt for varmt vann hver gang? Nei, jeg dusjer ikke døds lenge. Det okay. Er inn og ut så ofte. Hvilken avdød artist skulle du gjerne brakt tilbake utelukkende for å få mer musikk ut av vedkommende? Og du kan svare flere hvis det tricky. Ingen. What? Er det ingen som har dødd for tidlig? Jo, men jeg føler liksom, det er jo på en måte en del av legacyen deres. Okay. At de døde, det gjorde jo på en måte den musikken vi sitter igjen med. På en måte har fått en annen verdi på grunn av det. Og jeg tror hvis jeg hadde tatt noen tilbake og de skulle fortsatt lage musikk, så tror jeg vi ofte bare hadde blitt litt skuffet. Det er det mest ikoniske svaret jeg har fått noen gang. Det er veldig bra. Hvis jeg må svare, så Nick Drake, kanskje. Som okay. Er en sånn her singer-songwriter, Keys, som ble kjent etter sin død. Der ødler du hele svaret ditt. Nå hadde du det vakre svaret. Bare kutt vekk den siste delen. Nå har du egentlig svart på det, for du sa Party in the USA når du hopper i sofaen, ja. Men har du noe guilty pleasure musikk som kanskje overrasker folk? Nei, det må nok gå for de tre igjen, ass. Party in the USA er så sykt banger. Han er det. Ja. Så det er umulig å ikke bli revet med henne. Ja, det er blitt bra låst. Hvilken artist sin klesstil kan du innrømme å ha latt deg påvirke av, eller etterligne, eller emulere i løpet av livet, hvis det har skjedd? Må se på hva jeg går med. Altså, har du liksom hatt en fase hvor du gikk veldig sånn, eller sånn, eller? Jeg sjeldent lar meg inspirere av andre musikere. Ok. Eller det, jeg tenker ikke nødvendigvis på de som liksom de største sånn stilikonene. Er det for å unngå å bli labelet som lik som de, eller helt ferdig? Nei, det har jeg egentlig aldri tenkt på. Men bare, jeg har en kompis som inspirerer meg kjempe mye. Han er kjempeflink med klær, klær seg dritbra, lager masse fete klær. Han lager klær. Nice. Ja, går på kunsthøyskole med tekstil. Som. Så når kommer depressen og klesmerket? Ja, det tror jeg vi kommer til å se med det første, dessverre. Jeg føler jeg ikke kan starte noe hvis jeg ikke liksom brenner for det. Men hvis du gir han tøylene, og så er det ditt navn? Nei, da skal han heller få lov til å ha sitt eget merke.
Da har jeg lyst til at han skal få skinne, skinne I den solen. Så en gang iblant kommer det en depressen og kolleksjon. Ja, ok, det kan jeg gå med på. Jeg skal bare bygge dette navnet, det min jobb. Merke bare bygging, kom igjen. Även när du hörer på din egen musik, hvis du är bland liksom I en social setting och så någon sätter på en depressiv låt, eller blir det klient? Spörs kem och kordan. Om det är pappa så blir jag då känner jag att det kunde jag varit förutom. Men hvis det är en hyggelig setting så syns det är gøy. Jag likar ju min egen musik. Det är därför jag har lagt den. Det är liksom härligt. Ja men jag känner ju alltså inte att jag ska vara cocky, men det är ju jag syns ju musiken jag lagar är bra eller så har du inte gitt den ut. For all del, men det väldigt många som säger sånn, å nei, å, du gal, å, jeg kan ja. Ikke gjøre det, å, sant? Det, ikke, det nok ikke de tidspunktene jeg koser meg mest på, men, men jeg blir ikke ekstremt ubekvem, det gjør jeg ikke. Uppföljningsspørsmål, på grunn av sofahoppingen, har du upplevd å være så bedugget at noen setter på en depressiv låt, og så sitter du og tenker, det var fett? Nej, men det skjedde... Skjedde med min kjæreste her om dagen. Det var sånn, åh, det var drit. Nei, det skjedde med meg. Men da var ikke det min låt, men det var en låt jeg hadde vært med å skrive. Ok. Men, det var liksom lenge siden. Og så var jeg sånn, dette var dritkult. Hva dette for noe? Det vakkert. Ja. Det jo fint at man liker sin egen smak. Ja, er det galt? Jeg hyller det. Har du en favoritt blant dine egne låter? En du liker ekstra godt? Eller blir det for brutalt å si? Jeg synes Bitter Street sykt fin fra mitt siste album. Det mye sykt fine låter. Thinking of You, dødsfin. Det kanskje de to jeg vil trekke frem akkurat nå I hvert fall. Okay. Men det liksom, det endrer seg fra dag til dag egentlig. Okay. Men siste ukene så det nok Bitter Street som har seilt opp som en favoritt. Nice. Hvilket instrument som du ikke spiller skulle du gjerne ønske å kunne beherske? Jeg holdt på å kjøpe en lap-stil her om dagen, faktisk. Som en sånn, ser litt ut som en gitar. En litt sånn liten, rar gitar som du har på fanget. Og så spiller du med en sånn slide. Stemmer, sånn ja. Ja, og det tror jeg skulle få til. Det jo ikke så annerledes enn en gitar. Sånn, gi meg noen uker så skal jeg klare det. Ok I hvert fall. Så det kan hende jeg går til innkjøp av det på et eller annet tidspunkt. Ok. Dette spørsmålet litt rart, men hvis det langt frem I fremtiden, når du ikke her lenger, arrangeres en minnekonsert for deg, en hyllest, hvem spiller på den konserten, og hvor holdes den konserten? Og du trenger ikke tenke på om de populære om 80 år, liksom. Det et veldig godt spørsmål. Du kan få lov å være så diskret eller pompøs du bare vil. Den, kanskje Håkonshall. Ok, nice. Ja. I Bergen? Ja. Fint og litt sånn sakralt, men ikke et religiøst forankret sted. Hvem spiller? Jeg håper jo at de fleste vennene mine som musikere spiller. Det har vært veldig hyggelig. Aschel, som jeg har jobbet mange år med, som produserer for Aurora og Sigrid. Og alle mann alle. Kanskje Aurora. Hilde Skår. Jan Eggum. Nice. Det är en fin lineup. Jag kommer att vara död länge för dig så jag kan få med mig den konserten. Jan Eggum men så gör så det. Det kan vara Jan Eggum är oövervinnlig. Jag tror kanske han lever för alltid. Ja. Han är en sån slags gud som går bland oss. Jag tror han bara stoppar liksom åldringsprocessen nu och så bara blir han här för alltid. Det är sant. Det allra sista frågan som vi avslutar med. Det är väldigt enkelt. Vad är musik för dig? Jeg kjenner det. Jeg får litt lyst til å spy I min egen munn når jeg sier alt. Men det mange som har svart alt. Jeg kjøper alt. Men ja, jeg kjøper det ikke helt. Men det forbannet alt oppslukende. Og musikk ikke alt. Det ikke sant. Musikk ikke alt for meg. Ok. Men musikk ekstremt mye. Familien min, vennene mine, god mat, god drikke, gode stunder. Jo vel så mye som musikk det. Problemet jo kanskje at musikk sniker seg ofte inn I de stønene også. Så vi nedgraderer fra alt til mye? Ja, men det høres ut som et forbannet kjedelig svar. Musikk mye for meg. Men det liksom, det glede, og det sorg, og det terapi, og det minner. Og det mye. Jeg tror jeg avslutter der. Jeg synes det var veldig bra. Ja. Bjarte, det var kjempekjekt. Tusen, tusen takk for meg.
Og så anbefaler jeg alle å gå inn og bare nørde seg på depressende musikk. Det anbefaler jeg jo selvfølgelig jeg også. Og så avslutter vi med Party in the USA. Alright, vi snakkes. Ha det bra. Ha det godt. Mine damer og herrer, det var altså depressende. Var ikke det fint? Var ikke det koselig? Jeg føler vi virkelig ble kjent med denne unge mannen. Og jeg vet at det kribler i fingrene deres. Dere må sette på noe depressende musikk, eller finne ut hva slags musikk Bjarte spiller med den vakre stemmen sin. Så med det så sier jeg egentlig bare tusen takk for følge. Vi snakkes, sees, høres, mases, tytes, prates i neste uke. Og inntil da så må dere kose dere gillyk. Mitt navn Andreas Renhaug. Ha det på badet. Du har hørt en podcast av Melody Pipe. Registrer deg i dag på melodypipe.com.